Herodes Falsk og Tom Mathisen! Ikke at dere var så vasse på dansing, altså. Så grasiøse herremenn, da, gitt. Det er det jeg kan, da. Ja, det er det du. Ja. Altså, Falsk, han danser seg gjennom livet. Han bare danser. Alle de problemer som dukker opp for Falsk, så bare danser han seg gjennom det. Ikke noe problem lenger. Primavera skal ha avslutningsshow 28. november. Da er det definitivt og ugjenkallelig slutt. Dere to er her i dag for å snakke om det og mye annet. Hvor i alle dager er Jahn Teigen? Det tør vi nesten ikke å si, men han gjør noe som garantert ikke vi vil gjøre. Han er i Kongsberg med et gospelkor. Skjønner jeg, skjønner jeg. Et gospelkor fra Drammen. Vi er i veldig fint selskap her i dag. Vi har altså en fisker og en kirke- og kulturminister. Så har vi dere. Hva tror dere Valgjær syns om deres form for kultur? Det vet jeg ikke, men vet du hva? Jeg skulle gjerne ønske at jeg kunne eid de to. Så kunne jeg reist rundt på sånn talkshow, Letterman og sånt da. Hatt sånn pet tricks. Ja. Det er litt sånn... Ja, litt sånn Heland og Valgeir på. Det hadde vært... Nei, jeg tror ikke at hun liker vår kultur noe særlig, men... Det er ikke så mange penger til dere over statsbudsjettet, for å si det sånn. Men dere har en avstemning gående på nettet nå. Dere skal kåre tidenes råtneste julesang, og den skal Primavera fremføre i Oslo Spektrum 28. november. Vi lover det, at vi skal gjøre det. Folk kan stemme inn på VG-nett, plukke ut den råtneste låta. Og da vil vi, for det aller siste vi vil gjøre noen gang, det er å fremføre den låta. Og ditt valg på råtneste låt? Det er en som heter Mamma, hvorfor rømte du med nissen? Uff da. Jeg tror det er Wenche Myhre. Tom, ditt... Ja, jeg har min favorittlåt, det er altså Julekveld på Hawaii. Jeg vil gjerne få lov til å deklamere den. En som står jeg her ombord, langt fra Norges fjell og fjord, og fjell. Her i julekvelden på Hawaii, her er ikke julesne, her er ikke juletre, og båten den klapper til kai. Jeg har lurt på det, jeg har veldig, veldig lurt på det. Oi, Tom, hvordan kan... Jeg skal ikke si det ikke er vakkert, men... Hvordan kan en båt klappe til et menneske? Båten altså klapper til kai. Jeg vil bare få lov til å si det. Jeg har sett den. Du har sett den, og jeg vil bare si det. At jeg vil få lov til å si at denne inneholder noe som gjør at alle i dette landet er nødt til å gå i Spektrum 28. november. Jeg lover det! Hva som befinner seg i boksen skal du få vite etter en ørliten pause. Da kommer også Sett på nytt, og ikke minst Wenche Myhre til Senkveld! Yes! Yeah. Jeg elsker deg nå, men det gjør de sannsynligvis ikke etter at de har fått vite hva som befinner seg i boksen. Dette ser jeg på som en trussel, Herodes. Hva er i boksen? Dette er en trussel. Det er det. Det er... Du vet, vi har solgt 3,5-4,000 billetter i Oslo Spektrum, så det er enda plass til et par tusen. Ja. Det som er fint med å spille i Spektrum, det er at der vet vi navn og nummer på hvem som ringer inn. De må legge igjen nummer og telefonnummer. Så vi vet også den som ikke har kjøpt billetter. Og derfor så har vi denne boksen her sånn, som inneholder et nytt stoff som kan gi folk sykdommer. Ille sykdommer som vi har tenkt å sende rundt, men de er ikke dødelige. Men de er ganske grusomme, og jeg tror alle vil kjøpe billett i Oslo Spektrum når du får greie på hva vi kan gi dem av sykdommer. Analhoste. Øyegikt. Ryggkatar. Bekkenbrokk. Lymfekaris. Tarmigrene. Neseprolaps. Vissen eggstokk. Svimmelskulder. Livmorfeber. Nervesyste, muskelrabis, tinningråte, peniseksem, hjerneskjelving, hovedskjelett, tungeknuter, frossen skjede, hormonelle synsforstyrrelser, urinlederstein, tungeknuter, frossen nakkestruma, akutt prostataavblødning, falsk skjoldbrukskjertel, nedsatt lymfebitt, herpes i bronkiene, svett hjerte, leamus i korsbeinet, åpne hypofysesor, rødme med anus. Lav nyrebekkenbalanse, gallesteinraumatisme, testikkelbrudd, levemygg, kvalm nakke, lammelse i bihulen, Valgjær-syndrom, ribbenkløe, tyktarmforkalkning, kolikse, hekseskudd i endetarmen! Jeg har vondt.
Jeg har vondt overalt. Jeg har vondt overalt. Du har overbevist meg. Jeg kommer. Jeg kommer. Jeg er sikker på at Norge stiller opp. Angsten er total. Ja! Men 28. november, dere kaller det avslutningsshow. Dette er definitivt absolutt siste gang Primavera. Ja, dette er helt definitivt. Hent en bibel, så skal vi sverge på den. Hvis vi har en bibel, så kan vi sverge på den. Altså, husker dere noe av den første gangen med Primavera? Første gang vi spilte med Primavera var i Drammen på H-klubb. Det var ganske interessant egentlig, fordi vi hadde, som vi pleier sjelden har gjort, øvd. Så vi hadde blitt enige om hva vi skulle gjøre, og sånn, etter et kvarter, så var det plutselig ikke noe mer igjen av showet. Så da tok Teigen en galant, han er en god til å improvisere, så han inviterte alle hjem til meg på nachspiel. Han sa adressen og telefonnummer og sånt, så når vi hadde fått skiftet og kommet tilbake til meg, så hadde folk brytet seg inn i huset mitt og drekket opp øl og hadde fest der. Så det er ingen grunn til å unngå 28. november i Oslo Spektrum. Det blir nachspiel i år også! Ja! Yes! Det er Ronny Svans! Tusen takk skal du ha!